Hva er det viktigste digitale hjelpemidlet for elever med lese- og skrivevansker? Det spørsmålet har jeg stilt meg selv veldig ofte som dyslektiker. Og svaret du ville fått av meg avhenger nok når i historien du ville stilt meg spørsmålet. Hadde du stilt meg spørsmålet mellom 2014 og 2018, så ville jeg overhengende sannsynlig sagt at talesyntese, en syntetisk stemme som leser opp teksten for meg, det er det viktigste verktøyet. Hadde du stilt spørsmålet mellom 2019 og 2022, ville jeg overhengende sannsynlig svart stemmestyrt skriving. Det er den fantastiske sekretæren som jeg alltid har ønsket meg, som kan skrive ned det jeg sier når jeg snakker det ut i lufta i en mikrofon. Hadde du stilt meg dette spørsmålet i 2023, så ville jeg svart ChatGPT. Kunstig intelligensen som ligger bak her er et genialt verktøy. Jeg som jobber som førstelektor på Høgskolen i Østfold er så privilegert at jeg har gode kollegaer rundt meg som hjelper meg etter at jeg har produsert en tekst og retter opp mine skrivefeil før jeg gir teksten videre til mine studenter eller legger det ut på sosiale medier. Men nå har det heldigvis kommet en tjeneste som gjør at jeg må plage kollegaene mine mye mindre, for det føler jeg faktisk på. Og her skal dere få se en tekst jeg har skrevet. Den skrev jeg for et par dager siden. Jeg har ikke juksa og lagt inn noen flere skrivefeil. Det jeg har gjort her, det er at jeg har skrevet uten å se på skjermen på tastaturet. Og her er det mye skrivefeil. Det jeg gjør nå er at jeg tar denne teksten, jeg går inn i ChatGPT, så skriver jeg «Kan du gjøre denne teksten bedre?» og sjekk hva som skjer på skjermen akkurat nå. Nå skriver ChatGPT den samme teksten med mye mindre skrivefeil. Så går jeg inn og så spør jeg ChatGPT, kan du liste opp skrivefeilene i den samme teksten? Utfordringen var jo i den første teksten at den bare rettet opp feilene mine. Hvis det er et mål at jeg skal lære av mine feil, så kan dette her være en måte å gjøre det på. Jeg skriver inn list opp skrivefeil i denne teksten, og så limer jeg det inn. Og det som kommer opp på skjermen nå er en oppramsing av de skrivefeilene som jeg har i mitt originaldokument. Som førstelektor på Høgskolen i Østfold så er det jo litt deprimerende å ha så mange skrivefeil, men så synes jeg det er dødsimponerende at denne digitale kunstig intelligensen klarer på en måte å liste den opp for meg på så kort tid. Så jeg ser veldig lys på det i forhold til dyslektikere og det å kunne fungere likt som alle andre i samfunnet når vi har fått en tjeneste som ChatGPT. Og det er jeg helt sikker på, i fremtiden vil denne tjenesten bare bli mye bedre, og det vil komme mange, mange flere tjenester som ChatGPT som bruker kunstig intelligens for å hjelpe oss å skrive. Og kanskje får vi også noen som er spesialtilpasset for oss dyslektikere.